Hei. Det å lære riktig uttale av engelsk kan være ganske vanskelig, fordi engelsk uttales ikke nødvendigvis på samme måte som det skrives. Så selv om du vet hvordan et ord skrives, betyr det ikke nødvendigvis at du kan uttale det riktig. Jeg skal vise hva jeg mener. La oss se her. Her har vi et par ord. Dette er pronounce. To pronounce, og uttale noe. Pronounce. Det er jo en O, men det uttales pra. Pronounce. Ikke med O, det uttales ikke pronounce. Samme her, med ordet vanskelig. Difficult. Difficult. Ikke en U, men en A. Difficult. Alt. Her, circuit. Sir, men ø egentlig, eller y, sir, sir, ikke i, circuit. Det uttales ikke circuit, det uttales circuit. Circuit. For å lære deg dette bedre, så er det et par triks som du kan og bør bruke. De fleste bruker Netflix i hverdagen, og du kan bruke den bevisst for å øve på å bli bedre i engelsk. Jeg skal vise hva jeg mener. Her har vi Netflix med Skyscraper, en ny film. Det du passer på å gjøre nå, det er at du har her nede tekst, engelsk originalspråk og engelsk tekst. Wow. I mean, I guess if you gotta live somewhere, right? Nå kommer alt som de sier opp nede her. Og det som er trikset da, selvfølgelig, det er å følge med på teksten. Hvis du ikke følger med på teksten, så lærer du ingenting av det. Men hvis du følger med på teksten, samtidig som du hører hva de sier, så vil du automatisk, etter hvert selvfølgelig, ikke med en gang, men etter hvert, så vil du bygge opp en slags forståelse av hvordan de forskjellige ordene som du leser skal uttales på en naturlig engelsk måte. She is. She also minored in language and East Asian studies at Annapolis. And your twins, okay. Henry and George. Så dette er en metode, men det finnes andre løsninger også. Her har jeg en lydbok. Det er Blood Meridian av Cormac McCarthy. På denne siden har jeg en lydbok, en innlesning av boka på engelsk. Her har vi selve teksten. Said a voice. Here he comes. They waited. You hot son of a bitch, said the voice. Then the knob turned and the door opened. Nå følger jeg teksten med musa, sånn at man skal kunne følge teksten. When he saw them, he turned and started back into the room. But Toadvine seized him about the neck and rode him to the floor and held him by the hair and began to pry out an eyeball with his thumb. The man grabbed his wrist and bit it. Kick his mouth in, called Toadvine. Kick it! The kid stepped past them into the room and turned and kicked the man in the face. Toadvine held his head back by the hair. Kick him! He called. Aw, kick him, honey! He kicked. Toadvine pulled the bloody head around and looked at it and let it flop to the floor. And he rose and kicked the man himself. Two spectators were standing in the hallway. The door was completely afire, and part of the wall and ceiling. They went out and down the hall. The clerk was coming up the steps two at a time. Toadvine, you son of a bitch! På denne måten så kan du lese en bok samtidig som du hører den. Du kan jo følge hele teksten samtidig som du hører at den blir uttalt. Hvis det er da ord som er vanskelig, som du ikke egentlig vet hvordan du skal uttale, så får du input på det direkte. Dette er noen måter man kan gjøre det på. I tillegg skal man bruke lesefunksjonen i Word, for eksempel, som jeg har en egen video som viser. Dette er gode teknikker som vil hjelpe deg å bli bedre på å snakke engelsk og lese engelsk. Lykke til!